Og nå nærmer dere Tinder et hopp. 1, 2, 3, hopp! Og på nytt Tinder. 1, 2, 3, og hopp! Det er kjempebra. Dere en gjeng på land. Dere på Jarlsberg. Jarlsberg travbane. Og dere gir om første premie på 20 millioner kroner. Og dere gir så fort dere kan med fattende sitte fastgrimme. Gi som en gal hvis du vil ha 20 millioner kroner. Gi fort, fort, fort og nærmer dere tynner. 1, 2, 3, hopp! 1, 2, 3, hopp! Fort, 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 fort. Og med en gang musikken stopper opp, spiller vårt fart en avslappet tilstand. Det var i sted. Så alle sammen, bare sov, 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 sov. Slapp av dypere, dypere, dypere. Det kjemper av publikum i den med stor applaus. Yeah!